Da vil jeg be om å få ordet hit igjen. Dere skal få snakke sammen mer underveis. Dette gir seg bare en innledende øvelse i løpet av dagen. Får dere snakke sammen en del, og så regner vi jo med at dere tar med dette her tilbake til egen skole også. Jeg skal si litt til om planverket. Og hvis dere legger merke til hva vi gjør nå, så går vi på det helt overordnede. Altså bakenforliggende Ludvigsen-valget stortingsmelding, og så går vi inn via overordnet del, og så har vi nå nærmest oss kjernelementene, og poenget mitt er at dette forventningen om aktive elever, den finner vi igjen hele veien også i læreplanverket. Her har jeg hentet eksempler på kjernelementer i matematikk. Det er de tre første kjernelementene i matematikk, og jeg har streket under verbene. Og dere kan se at hvis man ser på kjernelementet utforskning og problemløsning, som i seg selv er et ganske peke på elevaktivitet, der skal elevene lete etter mønstre, de skal finne sammenhenger, de skal utvikle en løsningsmetode. Ser dere verbene videre, så skal elevene kunne følge og vurdere matematiske resonemanger, de må utforme egne resonemanger, de må argumentere, de må forklare, de må begrunne. De skal ikke bare lytte og gjengi, eller forstå og gjengi, eller huske og gjengi. Så var dette med de aktive elevene, og vi skal gå litt inn i dette begrepet, elevaktive og aktive elever. Av og til så snakker jeg med folk, kanskje innenfor en sånn digital bransje, som sier at i gamle dager, når skolen var i svart-hvitt, da var elevene passive, og nå har det kommet både farger og digitale skjermer, så nå har elevene blitt aktive. Jeg tror det er en litt enkel forklaring, men man møter av og til liksom det perspektivet. Fordi, hva er elevaktivitet? Jeg har for min egen satt opp fire kategorier av elevaktivitet som man kanskje kan vite om man snakker om. Og det ene er jo en sånn grovmotorisk aktivitet. Her er skoledansen fra min tidligere skole, Ringstadvek skole for øvrig. Og det vet vi er bra for elever. De sitter for mye stille, også på skolen. Elever bør gå og løpe og være i bevegelse. Så lærere som sender elever ut rundt skolebygget to og to og snakker om et faglig tema og skal rapportere det etter 5 minutter, det er en god øvelse. Så grovmotorikken er viktig. Vi skal ikke snakke så mye om den i dag, men det er også en del av det å være aktive elever. Andre perspektivet på aktive elever er jo at vi er sensomotorisk aktive. Alle dere som har barn vet jo at den måten vi som menneskelige vesener først blir kjent med verden, er å putte den i munnen. Babyer skal finne ut hva ting er, de putter i munnen og kjenner på det, smaker på det. Og det vet at skal vi finne ut hvordan ting faktisk er, så må vi kjenne på det. Og i vår tid, hvor veldig mye foregår bak en helt glatt skjerm, så er det enda viktigere å huske på at elever også må ut og kjenne på bladene, og føle hvor tung er saker og ting. Hvor stort er det? Og dette her skal vi også ha med oss i hva som er aktive elever. En tredje form for elevaktivitet som vi kanskje er mest opptatt av i akademia, og kanskje også i skolen, det er jo den kognitive aktiviteten, og den er jo mye vanskeligere å oppdage. Jeg håper dere er kognitivt aktive nå, men dere sitter helt stille. Og derfor er det jo vanskelig å vite hva som faktisk skjer og om det er noe kognitiv aktivitet hos elevene, men vi skal jobbe en del eller si noe om den. Og den siste perspektivet er jo at vi er sosialt aktive. Vi lærer også gjennom at vi snakker sammen eller forholder oss til hjelpemidler rundt oss. Og her kommer den andre lille refleksjonsoppgaven, og nå skal dere først bruke litt tid hver for dere til å tenke over den siste timen du hadde. De av dere som er lærere hadde sannsynligvis en time i går. Kanskje er ikke den representativ for det du egentlig gjør, men rull hukommelsen tilbake til gårsdagens siste time. Og tenk over, hvilke av disse fire aktivitetsformene hadde du planlagt at elevene skulle gjøre? Ikke hva de faktisk gjorde, men hvilke aktivitetsformer hadde du planlagt i den timen, sånn som skulle bidra til at elevene utvikler ferdigheter, kunnskaper eller forståelse. Når du har brukt litt tid til å tenke, så snakker du med de du sitter på fra samme skole, og så drøfter du litt eller utveksler erfaringer. Hvilke aktivitetsformer var det dere hadde planlagt i den siste timen dere hadde? Vær så god.